er vi i Bergen, og det er faktisk verdens laksehovedstad. Det stemmer, og Bergen i dag, fra Bergen, styrer vi omtrent 50% av verdens lakseproduksjon. Og det er fantastisk bra. Dette er jo ikke en gammel bransje, men fra du var liten gutt, så var det var laks det skulle vært da. Det ble det. Jeg begynte tidlig når jeg var 15 og arbeidet ut på anlegg. Og etterpå det så har jeg vært utrolig heldig. Fått lov til å jobbe med masse flinke folk. Produsert mye god laks, og jeg tenker at når du begynner å like laks, så lager du også fantastisk god mat. Og ute i dette kystlandskapet der laksen bor, der finner en også sånne perler som dette da. Ja, det er fantastisk flott. Her serverer jeg bare mat rett i produksjonen. Men så er det folk som er skeptiske til de effektene som laksoppdretten har på fjordene våre. Vi skal ikke underslå det at vi opererer i naturen. Og det vil alltid være fotavtrykk av en produksjon. På samme måte som du har gjødsel på marka i perioder, så har du gjødsel under anleggene med. Men det som er det fine, gjødselen på marka forsvinner, og gjødselen under anleggene forsvinner. Så egentlig så er det veldig godt kontrollert i dag, og en bra operasjon. Men hva gjør det for å få fram en mest mulig bærekraftig produksjon av mat? Vel, jeg tenker at lakseoppdrett i utgangspunktet er bærekraftig. Rett og slett fordi at vi oppdretter fisk som har den samme temperatur som havet. I forhold til storfeproduksjon for eksempel, så er lakseoppdrett 10 ganger mer effektivt i forhold til klimagasser, vannforbruk, blant annet. Og det har bygd en fabrikk der det rett og slett skal lage alger, og der det bruker CO2 som alle andre vil bli kvitt. Ja, vi jobber sammen med en del andre oppdrettere og fôrselskap for å lage en fabrikk oppe på Mongstad, som er en pilotfabrikk, der vi vil prøve å lage alger, og bruker da CO2 fra Mongstad, og lys, rett type lys. Og plutselig så har du fiskeolje, og det er en helt fantastisk måte å gjøre på. Det er vel en slags månelanding, da? Det er skikkelig den blå revolusjonen når vi får til det. Skjær, her kommer maten. Det var laks. Ja. Det ble laks. Jeg har en puré på sellerirot som har smakt til med litt røykt smør og blekksprutblekk. Så derfor har den blitt helt svart. Og så har vi litt grillet blomkål og brent løk og litt syltet løk. Det ser fantastisk ut. Håper det smaker. Det blir spennende hvordan laksen her ute på Holmen smaker. Skikkelig god. Ja, og ikke for mye kokt. Nei, det er utrolig viktig. Det at han har litt saftig igjen inni seg. Det var det bestemoren min alltid gjorde feil. Hvordan definerer du den blå revolusjonen? Vel, jeg tror nå må vi gå litt langt tilbake. Hvis vi går tilbake til menneskehetens historie, så kan vi spore oss tilbake 200 000 år. 150 000 år så begynte vi å flytte oss ut fra Afrika. Og det tok oss 199 800 år å bli 1 milliard mennesker. Og når jeg ble født, så var vi 3,5 milliard. Og i dag er vi 7. Og vi blir 9,56 om kun kort tid. Så vi trenger mer mat. Og når det kommer til den blå revolusjonen, så gjelder det å produsere mat energieffektivt, og det gjør vi aller best i havet. Og når du tenker på å sette det i en sammenheng, så er det sånn at produksjonen av mat på land forurenser på samme nivå i forhold til klimagasser, som gjerne er et stort problem i mange sine øyne, samme nivå som all transport i verden. Så bare ved å endre til å spise laks til middag hver dag, så er det vesentlig mer effektivt enn å kjøre Tesla.